Heia, lunken drikke ved vannkanten. Det sørgelig. Men et triks holder det faktisk ganske kjølig. Jeg snakket med han Dag Christian Dyste, som professor i fysikk ved UiO, og han forklarte hvordan dette funker veldig bra. Fordi vi blir jo kald når vi har på oss våte klær. Og tørking av vannet stjeler nemlig energi fra oss for å fordampe det. Og nettopp derfor fungerer det så sykt bra å tulle et vått håndkle, en t-skjorte eller en shorts rundt en flaske for å kjøle den ned mens den ligger i skyggen. Nå har vi vært her i en times tid, så da skal vi ta og... Jeg tar pilsen. Og åpne den her og sjekke om den har holdt seg kjølig. Helt perfekt. Den har holdt seg faktisk relativt kjølig. Så jeg kan bekrefte at dette funker.